Første passering, nå har vi Lapplandsveien. Det ligger godt an, Geir! Det ligger godt an! Heia, det ligger godt an! Woho! Ja, Olav også. Bra, Olav! Godt jobba, folkens! Det ligger godt an i feltet! Kjempebra! Og her har vi en som tar og løper på oppløpet. Så tar han i spurten. Ja, Christian Holmen løper konsentrert med musikk på øret. Det er Martin Norvold Lunde, brukt 22 minutter, og Esten! Her kommer det Celine Skramstad Bakken i godt løp. Godt driv over heia her. Og Kristoffer Nyberg, 221. I godt driv tar seg ikke tid til sportstrikket. Geir Hjermstad kommer i godt driv oppover. Han ser lett ut i steget, løper fortsatt med musikk. Løper kontrollert og med fin pust. Her har vi Vemund Holm og Franziska Skogsholm. Løper sammen. Ser ut som Vemund er harde. Tar han seg tid til sportstrikk? Franziska tok seg tid til sportstrikk. Kom igjen! Tror jeg da Markus Lervik i 10B kommer i godt driv. Ja, løper også kontrollert. Ja, og der kommer Ernesto. Ser også ut som han er i godt driv. Heia! Og her kommer Tobias i 9. og Daniel i 10. i godt driv oppover. Ja, der har vi Skogholm og Skogsholm. Som, nå er det Skogsholm som ligger og drar, ja. De bytter på tydeligvis og hjelper hverandre i mål. Heia! Og det kan bli en spennende spurt på oppløpet. Her ser vi Esten i 10B. Løper rett bak. Martin Norvold Lunde i 8B. Dette kan bli spennende. Martin ligger i et godt tempo og har ligget sånn hele veien. Her ser vi de to som har ligget i tet hele tiden. Det er Esten i 10B som kommer på målstreken der, og Martin Norvold Lunde i 8B. Et intervju med vinner og andreplass på årets skolemila 2013. Hvordan gikk det? Nei, det var tungt. Tungt å henge på nå her. Faen, han kutter som en gærning der var. Ja, Martin, hvordan gikk det? Nei, det var jævlig tungt. Det ble litt for vanskelig å slå han her. Ja, hva skjedde? Når vi kjørte forbi dere, så var det Martin som lå foran. Hva skjedde de siste meterne her nå? Nei, jeg jobbet nå som en tulling nedover for å nå at han er her da. Kom opp i ryggen på han, så jobbet jeg litt forbi han nedover. I gymsalen til barneskolen der, så snudde jeg om litt der, men... Her ser vi lærer Geir faktisk løper inn på en tredjeplass til årets skolemila 2013 ved Åmak Lundeskole. Og Kristoffer Nyberg i 10A kommer løpende inn på en fjerdeplass. Han har løpt godt gjennom hele mila. Og der! Så ser vi Vemund Holm kommer inn, litt sliten i bena. Nå får vi se om han klarer å sette opp tempo. Har ingen hare, hverken som pusher eller drar. Men da ser vi at Holm slo Skogsholm i dag. Da kommer Franziska Skogsholm der. Hun har ligget tett bak Vemund under hele løpet. Hei, Vemund. Hvordan gikk det? Det gikk bra, det. Hva føler du nå? Slitsomhet. Du spurte ikke på oppløpet. Var det fordi du ikke hadde noen foran deg, eller hva skjedde? Jeg ble småkolm, egentlig. Kolm. Du har tatt deg helt ut i dag, skjønner jeg. Ja. Du og Skogsholm har ligget som noen løpt ganske tett. Hvordan gikk det? Det gikk bra, det. Etter jeg så Kristoffer, da dro jeg på litt, og så slapp Franziska nedover forbi Esten sin hus. Så dro jeg fra. Du fikk i år, hvilken plass kom du på? Jeg kom på tredje, ja. Bak Esten og Martin og Kristoffer, ja. Og så var vel Geir Hjermstad foran der også, tror jeg. Ja, men han teller sitte som elev. Gratulerer! Takk. Og her har vi Magnus Skare fra 10A, som løper inn på en sjetteplass, tror jeg. Da har vi Thor i 10A. Har gjort et godt løp. Og
løper inn der. Ja, Daniel i 8. klasse løper også godt inn nå. Kjempebra, Daniel! Da har vi Olav Skjære, og rett bak kommer en elev. Ligger nå på over 50 minutter. Vi får se hva tida blir. Og det var Sondre Rønningen som lå rett bak. Da ser vi Stine Johansen i 8A kommer inn der. Holmen har løpt i cirka jevnt tempo hele veien. Løper inn på 52 der. Der kommer Helene inn i 9. I under en time. Det var Christian på også under en time. Dette er Silje. Hun løper inn på under en time. Dovidas og Lukas, her får vi en litauensk spurt. Dette blir spennende. Hvem kommer først? Blir det Lut... Det ble Dovidas... Nei, Lukas. Her kommer Herman inn. Markus også kommer på under timen. Der var Ingrid i mål. Her ser vi Ingrid og Bertine i 9. og 10. Det blir spurt. Veldig spennende. Og det var Bertine som dukket av. Der kommer Petter og Mathias fra 8A, begge to. Og det ble en spurt på oppløpet, og det var Mathias. Og så har vi Karen, mat- og helselærer, løper på under timen. Og da kommer Kasper i 10B. Og Maria i 8B løper også på under timen. Marie Bolstad løper også på under en time. Veldig bra. Kjempebra! Da fikk Britt Heidi også under. Kommer Mokhtar og løpende inn. Mathias Hundøy inn, rett over timen. Der kommer Mari Birkeland. Og der Hilde også, og Theodor Skramstad Bakken. Da har vi Niklas som tar, gir det han har. Kommer Simen i tida. Type. Her kommer Anders. Og spurter inn på rett over timen. Da er Alexander Lohmann 1.03. Her ser vi Adam. Første inn i mål på sykkel. Det var der. Og så får vi en spurt nå da. Får vi en. Og der kommer Karsten også. Da får vi en spurt fra jentene i 10B. Kom igjen, Robin og Åsil. Her ser vi noen 8. klassinger. Kommer inn der. Og Henry og Mina. Sander i 10B også kommer løpende inn der. Får vi en spurt her? Kom igjen! Spurt, spurt, spurt! To jenter i 9. kom der. Da får vi Simen over mål der. Her får vi en spurt. Ikke gi opp, der ja! Celine. Hvem vinner der? Kom igjen, heia! Da kommer Beate i tida der. Og her har vi en fin spurt inn over målstreken. Kjempebra, Ivar! I 8A kommer inn der. På oppløpet! Joho! Kom igjen, Eskil og Sigurd! Magnus og Kjell er i 8A. De kommer inn der. Da har vi vaktmester Øyvind med heia-gjeng. Martin og Christian! Woo!